Plutselig så var det sånn at fikk ikke i seg det man skulle ha mat. Plutselig så var det sånn at vi, når vi endelig hadde parkert bilen, så måtte vi på grensa til jogge for å rekke toget. Og når vi endelig hadde kommet på plattformen og kjent at nå, endelig, så kommer det noe høyt av dem. Buss for tog. Og så var det det, ok, hvor finner vi det? Kaos fram og tilbake, fulle fart, og så havner vi da inne på buss for tog, og det er jo men i hvert fall havner inn på da en hjelkerute av en trang, vond buss som ikke følte noe av, ja, det var i hvert fall setebelter i. Skal vi si det sånn. 6 timer, ubehagelig tur, og jeg kjente her var det ikke noe festreise, nei. Her kjente jeg at nå er jeg nødt til å ta en halvtime og lage som en hel liste. For at jeg kjente at her var det plutselig så var predikanten borte, lovsangen var borte, tilbederen var borte. Det var bare en sånn enorm dyp frustrasjon og en så dyp sånn, jeg sitter fast inne i en buss og kan ikke gjøre noe med det. Hvor var lovsangen da? Og jeg tenkte, jeg har jo hele komforten min full med, jeg har bilen oppi her, jeg har alt det, jeg kan ikke lese den nå. Sånn som jeg er. For jeg kjente hjertet mitt var bare sånn, åh! Og Bjørn har prøvd å snakke med meg. Ikke snakk til meg. Ikke snakk til meg. Jeg er sliten, jeg er lei, jeg er skuffet, dette går ikke. Og jeg kjente alt sammen hvor jeg kommer, så ikke kjære denne hellige predikanten. Ja, vet du hva? Vi er mennesker. Amen. Vi er mennesker midt oppi alt sammen. Kan man være så ærlig og fortelle sånne ting? Ja, jeg synes vi skal være litt mer ærlige og komme oss ned fra vår skinnhellige pipestall og fortelle at vi er vanlige, normale mennesker. Vi blir lei oss, vi også. Vi blir sinte, vi blir sure, men vi vet bedre. Så vi holder ikke på da å være sure i 4 dager, men vi er faktisk der og sier, ok, herre, hjelp meg. Så jeg er nok enig i denne halvtimen min, eller hva det var for noe med min utrolig frustrasjon og sinne, og hjertet mitt var helt som en bønn min, Jesus, hjelp meg å bevare hjertet. Hjelp meg til å bevare hjertet. Hjelp meg til å bli kvitt dette temperamentet. Hjelp meg, for jeg vet at jeg ikke har det sånn. Og vi er der i reisen vår, at til tider så er vi kanskje ikke der hvor vi ønsker å være hjertemessig, følelsesmessig. Men da har vi lov til å be Jesus hjelp. Og da gikk du etter en stund, altså, så gikk jeg meg ut av denne sporet, og etter hvert så fant vi ut og ble litt mer levelig da, det var jo fortsatt ekstant av timer, og det var fortsatt, men til slutt, på slutt, på slutt, på bussreisen der, så tenkte jeg, nei, nå skulle jeg hatt en gitar, og så ta på sånn mange sammen, så sa det, tenkte jeg, da ble jeg der. Festreise? Kanskje. På vei inn i helg. Festreise, samme festreisene, og den er jo også, hvis du har salmene da, så altså, den består egentlig denne, det står altså fra salmen 120 til salmen 134. I min telling så blir det veldig rart, for det skal være 15. Salmen 120. Og kan du si, hvis dere har fått med deg overskriften for denne helgen er, så er det momentum. Og momentum er egentlig ikke et norsk. Det er et ord som egentlig kommer fra USA eller et eller annet sånt, men det kommer i hvert fall ifra noen kjemiske, matematiske formelgreier som ikke jeg skjønner noe som helst av. Men momentum på en måte kan man, hvis man drar det over i musikkbegrepet, så kan man dra det over i sånn at det blir som et crescendo, altså at noe bygger seg opp. Noe som på en måte er bevegelse, det bygger seg opp til at noe skal skje, noe forandres, noe får en stor forvandling i ting. Og jeg tror det at det, som Guds folk så er det på vei inn i et momentum hvor ting er i bevegelse, både åndelig og fysisk, som gjør at det, vi vil oppleve at det vil være en forsterkning av det som Gud har lovet oss av det profetiske, av løfter, av bønnesvar, av denne berømte vekkelsen som vi snakker om iblant Guds folk. Jeg tror at vi er på vei inn i
en sang. Og festreisene handler egentlig litt om det. Det starter opp I salme 120, så skal jeg sang med festreisene. Til Herren ropte jeg I min nød, og han svarte meg. Ikke her? Han svarte meg. Og så sier han, Herre, fri meg fra en løgnaktig leppe, fra en falsk tunge. Hva skal han gi deg, og hva mer vil han gi deg, den falske tunge? Stridsmannens skarpe piler og slik glør som det blir når riverbusken brenner. Ved meg! Som å leve som fremmed blant Meshek og å bo ved Kedars telt. Og lenge nok har min sjel bodd hos dem som hater fred. Jeg bare fred, men når jeg taler, de klare til krig. Ikke sant, det jo sånn. Gud, vi I en verden hvor det onde tunger, hvor det vanskelig å få lov å være den vi Vi får ikke lov til å uttrykke oss. Folk taler stygt om oss. Altså, de også dette på en måte det sånn, bare historien gjentar seg og gjentar seg. De et slags sånn fangenskap, men de på vandring, og de på vei til noe. De på, det en oppstigning, det noe som skal skje. De på vei opp imot et crescendo, de på vei opp imot at de starter her, men de blir ikke her. Og Bibelen snakker om det at de forskjellige ting å ta I forhold til dette, men det jo henvisninger til andre Mosebok, hvor det står noe om det at dette her handler om en oppstigning inn I det aller helligste. Og I det egentlig, vi burde kalle det egentlig det tredje tempelet, men det kalles egentlig for det andre tempelet. Det tempelet som var på Jesu tid, og som på en måte sto der lenge, så var det egentlig, de hadde mellom mennene og kvinnenes forgård, så hadde de en sånn hvor det var 15 trappetrinn. Og I tre høytider I året, altså på til påske og pinsefestens dag og festen, så hadde de en del forskjellige ting som skjedde der, utrolig spennende. Men det de også hadde var det at de hadde disse 15 trinnene, og på disse 15 trinnene så sto levitten, altså presteskapet, lovsangerne, og de med instrumenter, og der så var det sånn at når de da skulle gå inn I Herrens hus, så var det sånn at man gikk ett skritt, så sang man en sangle. Og så gikk man ett trappetrinn til, men ikke før det var ferdig med den første salva. Og I den så var det en ny, da var det sangle nummer to, ikke sant? Og så gikk man der hele veien opp, og det var jo, ja, men kjære mennesker, vi bruker så mye tid til lovsang, kan vi ikke bare gå rett inn I det aller helligste? Ja, men lovsang handler også om lovprisning, altså en festreise. Det handler om å stoppe opp og anerkjenne Gud. Stoppe opp I lovsang, stoppe opp I bønn og I lovprisning, og gå på en måte trinna. Før man, altså kanskje noen ganger må man legge av seg ting også. Før man går inn I det aller helligste, før man nå stiger opp I den dimensjonen der hvor inn I det aller helligste, selvfølgelig Jesus har åpnet veien. Men det står om å gå inn gjennom lovprisningens porter, lovsangsporter, det står en del om sånne ting også. Og dette hvor viktig det å på en måte ikke bare løpe opp trappa, men ta disse trinnene, så det finnes liksom en sånn forskerne og disse bibelfolkene og sånt, men de mener noe av det var at de hadde, det kan dra seg tilbake til at David følte arken inn og hjem, men også det at de hadde disse sangene som de sang på vei til Jerusalem, på vei til tempelet, men så har du også dette med disse 15 trinnene, hvor du på en måte du der, men allikevel så må du ta noen trinn videre for å komme inn I det aller helligste. Og jeg tror ikke egentlig på så veldig mye metoder. Men her ser jeg en sånn, her har Gud lagt inn noe som på en måte kan være en hjelp på å komme høyere. Og kanskje anerkjenne at ja, jeg ikke der hvor jeg skal være. I dag så synes jeg det vanskelig.
vanskelig, men jeg på vei til. Det noen av disse toppetrinnene, disse momentene i livet, disse sesongene i livet, som vi kanskje overser framfor å bruke tid på. Det står det i Høysangen 2.14, tror jeg det er, så står det i en engelsk oversettelse, så står det om en due som er skjult i klippen. Det står også i den norske oversettelsen, så står det om at det er en sånn fjelltindene, altså at det er. Men hvis du ser i den engelske, så står det at duen er skjult, altså bruden er skjult i sprekkene, i trappetrinnene, på vei opp og inn i det aller helligste. Så hvis du stopper opp og lar deg skjule i Kristus, lar deg få lov til å innhylles i ham, lar deg få lov til å være der, så er det den lovsangen, den er mer enn ord, den er mer enn det er at du lar deg innhylle i Kristus da. Så det er jo sånn om at jeg har jo vært i Israel, og jeg er jo ikke helt sikker på om det er akkurat den trappen der jeg har vært på, men det er jo noen utgravninger og litt sånn forskjellige ting å ta. Og jeg bare tenkte, si meg en ting. Hvor mange trinn var det egentlig der? For det var et sted hvor vi ble samlet. Alle som var på tur, og på teamtur, og nesten alle ble samlet der. Og det er egentlig vi sier at det var de trappetrinnene de gikk inn når vi skulle opp til tempelet. Alle måtte inn hvis det her, så jeg bare tenkte, si meg en ting. Har jeg vært der uten å vite det? Har jeg sittet på disse trappetrinnene uten å vite det? Har jeg vært der hvor vi egentlig nå etter utgravningen av dagens by og så videre, så er det sånne trappetrinn, ganske store, ganske der plass til flere. Det er liksom ikke bare en loftstrapp, det er trappetrinn som er store nok til at du faktisk, det kan være plass til lovstakker, det kan være plass til, det er så små platåer hele veien oppover. Så jeg tenkte, herligheten, Solfrid, har vi vært midt i festreisene, midt i lovsangstrappa, midt i dette her, og egentlig ikke fått det med deg. Og hvor ofte vi egentlig er kanskje plassert på disse forskjellige fasene i livet, og glemmer å se oss rundt, og glemmer å se hvor viktig det er, hva slags betydning det er, at du faktisk er nettopp der hvor du er akkurat nå. At det er viktig at du skal være der Gud har plassert deg. Det sammenlignes også faktisk med Jakobs, denne stigen, som ble satt opp. Når Jakob han gikk jo hodet på en smell, så hadde han en drøm. Og så så han denne stigen hvor englene gikk opp og ned. Og når han våkner, så sier han noe veldig rart. Han sier at, han sier noe sånn som at han ikke hadde forstått at Jesus var der hele tiden. Han hadde liksom ikke forstått, han hadde hvit hodet på klippet, men han hadde ikke forstått at det faktisk kan være der midt i Guds nærme. Og da må jeg huske hvor det står her, hvis det er noen som husker du skal slå av om Jakobs stiger. Så ikke visste jeg liksom at jeg har vært midt i Guds nærme likevel. Han skjønte det ikke før han hadde denne drømmen, han forstod det ikke. Tusen takk for at dere leiter. Skal vi finne det sammen? Vi tenker kanskje at vi har rotet oss vekk, men kanskje vi egentlig er midt i det der vi skal. Kanskje vi egentlig... Første Mosebok 28:16. La oss ta oss om tur dit. Herren er på dette sted, eller på dette stedet, og jeg visste
Österrike. Den sannelige Herren på dette stedet, og jeg visste det ikke. Tenk at du kan være midt i Guds nærvær, midt i Guds plan, midt i der hvor Gud har åpenbart deg, ser for deg, og liksom på en måte, du bare, du fikk ikke med deg. Heldigvis så våkner han av søvnen. Våkner opp du som sover. Våkner opp du som sover. Herren skal lyse for deg, Herren skal vise deg, liksom, det er... Vi jo på denne reisen, som jeg snakket om i går, liksom, Jesus sa du skal over til den andre siden. Dere skal over, selv om det en storm, selv om det dere skal over til den andre siden. Vi der nå, at vi faktisk er på vei over til den andre siden. De forstod ikke at de skulle ha et åpenbaring og et møte med Jesus der på vei over til den andre siden. Og ofte så forstår vi ikke det. Vi bare raser videre for at vi skal, liksom, vi skal gå våre trinn, vi skal oppleve som vi skal se. Men dette med å være i lovprisning og være lovsang i alle faser av livet så viktig. Og kanskje du minst tenker at han der, det jo da han nærmest. Og det å lovsynge da, ikke sant, så som jeg med mitt hjerte på den bussen, jeg hadde ikke lyst til å lovsynge det hele takt. Jeg følte meg som en, jeg følte meg skitten, fordi at jeg kjente at jeg hadde hjertet mitt nok på rett plass. Men da kan vi bare justere det. Og noen ganger så tar det litt tid, men Herren i det også. Ok, så går vi videre, ikke sant, salme 121, tenkte jeg liksom. Da hadde den altså suttet og klaget på første trinn. Og så gikk det da, salme 121, vi har tid til det, vi krever alltid tid til Guds ord. Det den sangen som vi kanskje har synger så mange ganger alle sammen, ikke tenkt kanskje helt over hva det vi synger. Når det står her, enda fortsatt står den samme festreisen. Jeg løfter mine øyne opp til fjellet, og så løft blikket. Hvor skal min hjelp komme fra? Ja, det en så fin sang. Ja, vi kan ikke bare synge det, vi må faktisk stoppe opp på det trinnet og si, Jeg løfter mine øyne opp til fjellet. Hvor skal min hjelp komme fra? Og så jeg svarer der, min hjelp kommer fra Herren, himmelens og jordens skaper. Han skal ikke la din fot vakle, og din vokter skal ikke slumre. Og se da, se, han slumrer ikke og sover ikke, Israels vokter. Tenk deg, vi sto der på tempeltrinnet og sang det her. Herren vokter, Herren din skygge. Det din høyre vann, og solen skal ikke stikke deg om dagen, og heller ikke månen om natten. Herren skal bevare deg fra alt ondt. Han skal bevare din sjel, og Herren skal bevare din utgang og din inngang fra nå og til evig tid. Stopp opp og kjenn at jeg Herren. Stopp opp og kjenn at jeg Gud. Ja, men jeg skulle så gjerne vært på toppen. Nei, stå her og anerkjenn. Lovsyng, lovpris, stå der og syng, ikke sant? Den der, altså, den er så fin, den der, ikke sant, at vi synger. Men det er det å stå der og vite at opp gjennom århundrer og årtusener, så har folk stått på dette trinn 2. Og synge i lovsanger og lovpris Gud, for at det han som vår hjelper, det han som vår skygge, det han som det proklamasjoner, det bekjennelse, det erkjennelse, det når alle synger den samme tonen i kor, når alle stemmer i akkurat det samme, med at det Herren som vår styrke, det Herren som vår vokter, han skal ikke la oss falle, han skal ikke at vi skal være bevart, altså alt dette, sammen i stedet for å stå alle veier og holde på med sine egne, som ja, nei, jeg ser imot deg, og jeg ser imot fortiden min, og nei, jeg ser fremtiden, i stedet for å bare være akkurat der og erkjenne at Herren på dette sted. Han ikke bare på det trinnet som alle de andre har kommet på, han har lært livet her. Hvordan er det? Ja, det er godt. Jeg vet ikke om jeg skal lese alle sammen med hjelpen. Det er 15 salmer, og de er ikke lange. Jeg anbefaler å lese dem sånn i sammenheng.
sammanhang, for det liksom hele veien en sang som stressende. Jeg gleder meg over dem som sier til meg, vi vil gå til Herrens hus. Ikke sant, det aldri har også en sang om det. Og det er så fin. Ikke sant, det med at når folk liksom, vi står på tredje trinn og bare, vi står sammen, vi skal til Herrens hus. Skal du dit også? Ja, det skal jeg. Ja, skal du? Ja, vi skal til Herrens hus. Vi skal til Herrens hus, og vi står her, og vi lovsynger, fordi at vi får lov til å dra til Herrens hus. Vi har lov til å være sammen. Vi har lov til å stå sammen med alle de andre på dette trinnet og bare si, vi skal til Herrens hus. Jeg gleder meg til dem som sier til meg. Vi har lov til Herrens hus. Alt for mange i denne tiden her sier at jeg gidder ikke å gå kjempe. Nei, det så mye greier at vi er fra meg. Har du hørt om den, eller? Har du hørt om det, ja? Har du hørt om sånn, har du hørt om slik? Stå på det trinnet og vise at du har vokst. Se, jeg gleder meg med dem som sier til meg. Vi vil gå til Herrens hus. Og det ikke spørsmålet om hva du står på veggen. Vi Guds tempel. Og hver gang vi samles, så det en møteplass. Jeg møtte en herlig broder på butikken i går, det var som å være i kjerka. Rett og slett, så møtte en broder som ikke har mulighet til å ha møter, men jammer med en møte på butikken. Det var ikke halleluja, skrik og bang, men du var med kirka med møte. Vi hadde møte, vi var i Herrens hus, vi kjente lovsanger, og vi kjente vi kunne bare stå sammen og bare kjenne at det var bare, vi er Guds menighet. Takk, Jesus. Salme 123 veldig kort, så den tåler du. Da har vi kommet altså til neste trinn da. En sang ved festreisene. Til deg løfter jeg mine øyne, du som troner i himmelen. Smak på den. Stå på det trinn og bare smak på den. Du bør skape lovsang. Du som troner i himmelen. Og så det neste synes jeg er så vakkert, for det skal se. Liksom tjeneres øyne følger sin herres hånd. Eller sine herres hånd. Liksom en tjenestepikes øyne følger sin frues hånd. Slik følger våre øyne Herren vår Gud, til han blir oss nådig. Vær oss nådig, Herre. Vær oss nådig, for vi er blitt mer enn mettet med forakt. Vår sjel er blitt mer enn mettet med spott fra det trygge, med forakt fra det overmodige. Altså, men jeg sa, vet du hva? Vi vet hva slags situasjon vi er i, men vi vil følge Herrens hånd. Vi vil se, Gud, hvor er din hånd nå? Hva driver du med? Hvor er du? Hva gjør du akkurat nå? Hva er du opptatt av? Hvem er du opptatt av? Hva ligger på ditt hjerte? Vi ser etter, ok, Herre, hvor er det du beveger deg nå? Og så går vi dit. Vi følger ledelsen med Herrens hånd. Det ønsker vi. Vi står der på det trinnet. Og så sier vi, vet du hva? På samme måte. Som en tjener og tjenerinne må følge med hva hustru og husfaren gjør. Og bare passe på at man er rede, at man er klare til å betjene, klare til å være tjenende lederskap, klare til å være der og gjøre det Herren sier, så følger vi. Ok, Herre, hva holder du på med nå? Der vil jeg være. Der vil jeg se at du berører. Hvem er det som nå trenger at jeg følger med i timen og faktisk ser, kanskje det er det at man står på denne, som man kaller denne trappa, dette trinnet. Kanskje det er noen som faktisk trenger at du tar handen av dem og sier, kom opp hit da. Kom opp hit. Du kan få lov å bli med opp på dette trinnet. Du trenger å stå der nede. Kom hit da. Det er plass her. Kom og si med meg, så kan vi stå sammen på dette trinnet. Her, og så skal vi gå videre sammen. Festreise handler ikke om at du og jeg er ute på krus i Karibien. Det er ikke det det handler om. Det handler om at vi er på en reise med Gud. Vi kan få lov å ta skrittet vår, ikke sant? Så kommer vi videre. Vår hjelp er i Herrens navn. Det står
ikke sant? Herren heier om sitt folk, det den overskriften som står I min bibel, ikke sant? Og så her så har vi Salme 126, den som sår med gråt, skal høste med jubelrop. Tenk deg på reisene, de slitne, de kanskje gått langt, de liksom, åh, de et eller annet sted midt imellom, fra ingenting til ingenting, og de står der og tenker, når? Og de har kanskje sått med tårer, og de har lurt på å gjøre verdens navn, så når, Gud, når skal du gripe inn, når? Og det står det verset her, at de som sår med gråt, skal høste med fryderop. De går gråten og bærer den seden de sår ut, og de kommer hjem med fryderop og bærer sine kornbånd. Jeg skal være helt nyfrest og hadde aldri hørt dette skriftstedet noensinne. Og vi var en gjeng da, vi ble invitert da, til en sånn liten utpostmenighet. I Sjåstad I Lier. De hadde da bedt for meg I mange år, og ikke hatt noe tro på at jeg skulle bli frelst, men de hadde bedt sine bønner, og Gud hører det likevel. Og der sto vi da. Og jeg sto da som nyfrelst og helt klart og kjente også på det at jeg ønsket selvfølgelig at jeg skulle få lov å stå sammen med mannen min. Jeg ønsket at han skulle bli frelst, jeg var jo nyfrelst og liksom, men det var sånn, ok. Og så var det en mann din, han jeg ikke frelst, liksom. Og det var jo bare det første året da, for det gikk jo bare et år før han tok imot, så. Men I hvert fall så, og så da var det en av de eldre, altså det var jo de eldre mennesker der I skolen og hele, men en av disse som virkelig har gått med Gud, gjennom tykt og tynt, en av disse som virkelig har vært igjennom stormer I livet, som har sett at det ikke bare happy, happy, halleluja, tro her hele tiden. En som hadde erfaring, som hadde fortid, en som var, han var liksom, han så nesten vissen ut, egentlig, han sovna jo nærmest på møte, for han var såpass liksom, han var så gammel og sliten, men han ikke har vært på innsida. Der var det liksom, den var på innsida, den var der, kan du si, du skal ikke skru hunden på året med ansvar I det hele tatt. Så kan du si, når møtet var over, så sto han der, og sånn der, han har hans en skjalskarl, litt så lett jeg kan huske. Og så så han på meg, og så sa han, vet du hva, den som sår med tårer, skal høste med jubelrop, og mannen din skal bli frelst, sa han til meg. Og jeg skal si deg det visdomsordet fra en mann som hadde gått med Gud og sett alle slags kromspring. Det tok jeg imot I hjertet mitt. Det satt. Ikke alle hadde lykket, sjabba, alt dette greiene her, sånn, men et visdomsord fra et menneske som hadde levd livet med Jesus. Det så jeg ny og ung og utenom helt uerfaren og bare ivrig nyfrelst. Jeg trengte det ordet. Og det ordet, det trodde jeg på. Og det ordet, det stod jeg I. For I forhold til det at min bjørn skulle bli frelst og langt små I stilet ved siden, det tok et år. Men at en person stod på det trappetrinnet og dro meg opp dit hvor han var. Og sa at, vet du hva, den som sår med tårer, skal høste med jubelrop. Og så sa han også resten, de går gråten og bærer den scenen de sår ut. Og de kommer igjen med fryderop og bærer sine kornbånd. Det var et løfte som jeg tok I forbindelse med den biten her. Så hvilken trinn du på? Hvilken trinn du på? Dersom Herren ikke bygger huset, arbeider bygningsmennene forgjeves, det det meste. Så mye her. Herren skal velsigne deg fra Sion. De som hater Sion skal bli til skam. 130 av det dype kan jeg på det her. Skulle ikke ha mer og mer lovprisning av høyre vi kom da? Skulle ikke bare bli halleluja rop? Man begynner å forstå at det mer her. Man begynner å forstå at det mer enn bare kiling på ryggen og halleluja. Man forstår at det dybder med Gud som skaper dypere, sterkere takknemlighet.
gjennom alt og gjennom alt og gjennom alt. Når det står i Salme 130, vers 3, så står det «Dersom du, Herre, vil hjelpe på misgjerninger, Herre, hvem kan da bli stående? Men hos deg er tilgivelsen, for at vi skal frykte deg, og jeg venter på Herren, min sjel venter, og jeg setter min lit til hans ord. Min sjel venter på Herren, mer enn vektere på morgenen, vektere på morgenen. Vent på Herren, Israel. Hos Herren er miskunnigheten og full forløsning, er det sant. Han skal forløse Israel fra alles misgjerninger.» Så tenker jeg at det gjelder Israel landet, men det gjelder Guds folk. Ikke bare landet, men Guds folk. Om du er en del av Guds folk, så gjelder det deg. Jeg har fått min sjel til å være stille og tige, sier neste. Og sammen med 32 Herren er utkåret, sier hun. Salme 133. Jeg må lese den, for jeg synes han er så vakker. Nå står det en sang med festreisende av David. «Se hvor godt og hvor vakkert det er at brødre, det gjelder søstrene også, også bor sammen. Det er som det gode olje på hodet som flyter ned på skjegget, Arons skjegg. Den flyter ned på kanten av hans kledning. Det er som Hermonduk som flyter ned på Sions berg, for der har Herren satt velsignelsen, liv til evig tid.» Og så kommer det videre i samfunnet til fire, ikke sant? «Se, lov Herren, alle Herrens tjenere.» Her står det på øverste trappetrinnet. «Dere som står i Herrens hus om nettene, løft hendene opp til Helligdommen og lov Herren. Herren velsigne deg fra Sion. Han som skapte himmel og jord, og de neste salmene er bare halleluja-salmer.» Det er bare, ikke sant? Her det handler om det at livet er en vandring, det er den Bibelen har en oppmuntring på hver eneste fase, hver eneste trinn, hver eneste. Det er en festreise, selv om ikke alt oppleves som en fest. Men det er likevel en, hvis du har lovprisning, hvis du erkjenner hvor du er i livet, og sier ja, men til nå er Herren jobbet. Frem til nå så har han vært der. Ja, jeg har ikke følt det, jeg har ikke kjent det, jeg har kanskje ikke opplevd det, men likevel så vet jeg at Gud er min hyrde. Han leder meg. Ja, jeg går rundt i rundkjøringen, men han slipper meg Gud hvor som helst. Ja, han leder, og jeg kan lovpriste han gjennom absolutt alle slags tider. Det er ikke 15 skritt til mer lykkelige liv. Men det er noen trinn her som kan få lov til å ta med deg. Og det som jeg synes er så spennende, kommer jeg på nå, når jeg leste det, så tenkte jeg at Jesus var med på dette her. Har du tenkt på det? Jesus, fra han var barn, dro til Jerusalem ved høytidene, spesielt løvehyttefesten, fordi at det var det de ikke hadde lov til å gå glipp av. Så han var fra han var barn, så var han med på det her. Når de reiste hjemmefra i sine karavaner, sammen med sine slekter, sammen med, så på reisa til Jerusalem, så begynte de med salme, 120 Davids salme. Og så begynte de frem til da, så hadde de også synger noen andre. Men da var det samme festreisen, så sang de disse sangene. Og Jesus, han lærte hver eneste sang, og han sang dem sammen med familien, sammen med sine medbrødre, sammen med dem. Fra han hadde en liten sted barnelyttestemme, og kanskje gikk gjennom stemmeskiftet, han hadde sikkert det, for han hadde prøvd i alt. Og egentlig han kom opp til da han gikk sammen med disiplene sine og skulle opp til høytiden i Jerusalem, så hadde de disse sangene på innsida. Jesus var til stede når det var, ikke sant, da han sto der, og de hadde den dagen som han sa det at om noen tørster han komme til meg og drikke. Ikke sant? Det var rundt den tiden der, sånn. Da hadde Jesus også vært med. Han så disse trappetrinnene. Han så prestene. Han så levittene. Han så disse trinnene hvor folk lovpriste Gud. Kanskje mer med leppene enn med hjertet. Men han var der. Han hadde sett dette år etter år etter år etter år. Og han sier, det er meg det handler om.
Alt sammen handler om Herren, om ham, og det å på en måte komme videre inn I det aller helligste. Jesus deltok I alle disse tingene. Han deltok, ikke sant, og når, ikke sant, når de hadde nattverdsmål til alt det her, så, sant, så da var det så mye lovsangen. Jesus var den beste lovsangslederen av noen. Jesus inspirerte David til å skrive salmene. Jesus grunntonen I absolutt alt av det musikalske, alt av alle disse salmene. Jesus, han vet hvordan han skal føre oss videre og videre og videre. Og gjennom faktisk å studere noe av det med bønnelivet og takknemlighet og takksigelsen. Disse salmene, altså salmene, for eksempel salmene, 136, den brukte han I forhold til det med å være nede I dødsriket. Han kunne visste, han var og ordet, han skriften, han ordet som ble kjøpt og tok bolig blant oss, han den som var midt I nabolaget og midt I nabolaget. Og uansett hvilken fase du I, så vit at Gud har tenkt å få deg videre. Og vi skal inn igjennom portene, og inn I det aller helligste, inn til Guds hjerte. Så kan vi få lov å gå med lovprisning og takksigelse. Vi kan gå med vissheten om at det ja, selv om jeg ikke får det til, så Herren trofast. Selv om jeg ikke perfekt, så Herren perfekt. Selv om jeg kjenner at, nei, jeg får dette I dag også, så føler jeg meg veldig lite kristen, eller veldig lite, så likevel så handler ikke dette om meg. Det handler om Jesus, at han faktisk allerede har gjort dette ferdig, og når, hva var det du kalte det for noen kåre, disse brillene som Gud har på meg? Ja, det var jo Jesus-brillene da, med Golgata-glassen. Jesus briller med Golgata-glass. Hvem som har sånne briller? Jesus briller med Golgata-glass har han når han ser på oss. Og det han ser oss ikke gjennom det vi gjør eller ikke gjør. Han ser oss gjennom det som Jesus allerede har gjort på Golgata. Og gjennom det så kan vi egentlig stå der på toppen av disse trinnene og bare si at jeg har avgang. Like I helheten. Selv om jeg ikke får det til, så jeg likevel velkommen. Og da kjenner jeg at da jeg inkludert om. Og da kan vi si, for noen av dere så dette kanskje tingene har jeg gjort på 48 ganger, men jeg tror det viktig at vi minner hverandre på at vi må være snille med hverandre I vandringen. Vi må være flinke til å ikke være så perfekt og så flinke og alt noe sånt, men vi må være flinke til å ikke dytte andre ned fra det trinnet vi på, men heller å dra dem opp der hvor vi har fått lov til selv å bli dratt opp av Herren. Vi må være med å løfte mennesker videre opp og inn og videre. Vi må dra sammen og si at ja, vi løfter våre øyne til fjellet, vi. Der skal vår hjelp komme fra. Ikke sant? Du enig? Ja, jeg enig. Ja, du enig? Ja, ok, nå går vi sammen dere. Og så dette med Guds folk og dette med enhet. Jesus han ba om at alle måtte være ett. Slik som Faderen og han var ett. La oss gi Jesus bønnesvar. La oss være bønnesvar. La oss gå sammen og dra hverandre med på en festreise. Fordi at dette her, ja, det en sånn reise I det private liv. Men vet du, det ikke så lenge før vi skal inn I himmelens forgår inn I himmelens skjønnhet. Vi vet ikke om vi har morgen. Vi vet ikke det. Men vi vet det at en dag så livet slutt hvis ikke Jesus har hentet oss inn I den tid. Men før eller senere så skal vi få lov til å være sammen med han I all evighet, I herlighet. Vi skal få lov til å stå sammen med alle de hellige innenfor Guds trone og få se alle de tingene som vi ikke nesten tørte å tro på. Vi skal få lov til å se Jesus ansikt til ansikt. Vi skal få lov til å være der. Det
savne så mange som mulig. På festreisa hjem til Jesus, hjem til himmelen. Ta med flest mulig på denne reisa. Det en grunn til at det heter den samme festreisene. Det en grunn til at det akkurat disse salmene. Det en grunn til det. Og jeg kan sikkert gå inn og studere salme for salme og alt dette her, men altså det kan du gjøre selv hvis du kjenner det. Men vi på vei til et momentum. Det bygger seg opp. Det bygger seg opp gjennom livet vårt. At dette momentum at en dag så skal vi få lov å stå her og se at gjennom alt, gjennom alt, gjennom alt, så har Jesus vært der. Gjennom alt, så har han ført oss gjennom. Og gjennom absolutt alt, og kanskje på tross av hvem vi er, så skal vi få lov å stå på toppen og synge halleluja-sanger. Det er ikke noe halleluja-menneske, sier du, men det hjelper ikke. Jesus er det. Og det kommer til å komme et sånt overbevisningsrop når vi kommer fram dit ved det målet. Og jeg vet ikke når vi er, men jeg vet at vi skal dit. Og noen halter. Og noen kanskje har en krykke, eller og noen kanskje sliter med det ene eller andre. Hjelp dem opp. Ta dem med. Bær dem med deg. Støtt dem. Løft dem. Hei på dem. Oppmuntre dem. Ta gode ord. Ta vennlige ord som alle brevene i Nytestamentet snakker om. Løft opp mennesker. Ære mennesker. Ta vel om. Ikke sant? Fryde meg. Jeg gleder meg med den som sier til meg, vi vil gå til Herrens hus. Bruk tunga ditt til å besinne, til å løfte, til å bare bære mennesker videre. Ikke dytt mennesker oppover, eller dytt mennesker nedover, men gi rom til de som er rundt deg, til å gå sammen med deg og være medvandrer over en tid. Og noen har kanskje liksom ikke fått det til i dine øyne, men i Jesu øyne, så har du det. Og det det som gjelder. Amen. Det ble litt mer enn jeg hadde tenkt det her. Jeg står her og kjenner på spritlukta, og så går det opp igjen med meg, så kan jeg bli mer på døden. Jeg synes det viktig at vi bevisstgjør oss mer på dette med vandringen. At vi er alle underveis. At vi visste oss på det at vi kan lovsynge gjennom alle forhold. At vi kan få lov å gå disse tingene, at vi kan få lov å gå dem sammen. At ja, vi lever ikke liksom i den tiden med tempelen og alt det her. Men du og jeg er et tempel for den hele ånd. Og i vår kirke, i oss, vi som er et tempel for den hele ånd, så får vi lov til å være fra at vi er mennesker som kanskje ikke ser og forstår og skjønner så veldig mye, så kan vi få lov til å ha en festreise i at vi faktisk vokser i Herren og i kjennskap til ham. Det er også en reise. Men pass på når du er midt i en storm, eller hvor du er eller noe som helst. Ikke vær som Jakob, og ikke få med deg at Jesus er midt i. Men se deg rundt og se, Jesus er her også. I alle ting. Skal vi be sammen? Himmelske far, jeg har bare lyst til å be deg om at du skal hjelpe oss til å se de som er rundt oss. Ikke bare være så opptatt av vår egen vandring, men være litt opptatt av at vi skal se de som er rundt oss. Det har jeg lyst til å be deg om, Jesus. Jeg har lyst til å be Helligånden om at du salver øya våre og ørene våre og hjertet vårt og alt annet som trengs med en bevissthet om at vi er ditt folk. Vi er et annerledes folk. Vi er ikke et folk som frykter og baksnakker og kritiserer, men vi er et folk som elsker oss først. Jeg synes jeg ber om at du skal gi oss denne åpenbare, denne salvelsen. Hjelp oss til å erkjenne våre svakheter, men også erkjenne våre styrker. Og det er du som er vår styrke. Hjelp oss til å prøve å være perfekte. Hjelp oss til å være ekte.
Hjelp oss til å stoppe opp. Hjelp oss til å se. Hjelp oss til å løfte blikket. Hjelp oss til å undres over alt det du gjør og beundre deg. Hjelp oss til å legge merke til bruden et sted her i trappetrinnet, som er skjult til stedet. Hjelp oss til å se oss selv gjennom dine øyne. Far, du er en god far. Hjelp oss til å på en måte vise det utav, at du er en streng og sinne og dømmende en bestefar som sitter der oppe og bare venter på å ta oss. Men hjelp oss til å formidle, sånn som Jesus kom for å vise hvordan du er. Hjelp oss til også å være sånne som formidler hvem du er på en rett måte. Og Herre, vi bare anerkjenner at det er du som er Gud og ikke vi. Det er du som er dommer og ikke vi. Det er du som er hellig og ikke vi. Det er du som har rett. Alltid. Vi kan få lov å koble oss på det. Men du stadfester kun ditt eget ord og ikke våre meninger. Men her hjelper oss til å feire livet og feire hverandre og lovsynge med glede og feire alle oppturer og feire alle de gamle som reiser oss etter å ha snublet og feire de som kommer tilbake til deg og feire alle de gode tingene. La det være en festreise hele veien. Jesu, til Gud Fader seg. Amen. Amen. Jeg vet ikke om det er ikke sånne møter som kjennes ut som du har vært på fest. Jeg liker sånne møter, jeg. Jeg gjør det. Det kjennes ut som du kan si. Jeg har jo levd meg sånn før og etter, ikke sant? Jeg har jo levd et liv før Kristus. Solfri før Kristus. Og kan vi si at når Guds folk er på en festreise og virkelig, så er det så attraktivt for de menneskene rundt oss. At de ser gleden, de ser hvor de elsker hverandre, de ser den her, ikke sant? Og det er bare så tiltrekkende for de menneskene som enda ikke tror. La oss feire. Feire Kristus, feire at vi er frelst, feire livet, feire. Ikke være sånne dommedagspredikanter som bare slår med folk, men rett og slett bare feire Kristus. Feire korset og forkynne evangeliet. De gode nyhetene om Jesus. Amen. Jesus.